Ja, vi skal da nok en gang ta turen til Gardermoen og til deg, Bjørg Kjos. Bjørn Kjos. Er du med, ok, eller? Ja, hallo, hallo. Welcome to this press conference. This is the captain speaking. Folkens, i dag har jeg noen fantastiske tilbud. Først og fremst kan vi endelig tilby gratis kaffe. Etter at du nå har inngått en samarbeidsavtale med bensinstasjonen på Jessheim. Ja, men Kjos, hva slags samarbeidsavtale er dette? Vel, det er vel ikke akkurat en samarbeidsavtale, men det heter i hvert fall kaffeavtalen. Vi har kjøpt en del sånne, så nå fyker flyvertinnene våre rundt og tømmer bensinstasjonen for kaffe. Erfaringsmessig så er det like godt med lunka kaffe. Men er ikke det litt dårlig gjort å servere lunken kaffe? Jeg skal fortelle deg hva som er dårlig gjort. Det at folk fortsatt flyr med SAS. Ja, det var jo flott det. Da skal vi sette over til nyhetene.